Hallo alle sammen. Før vi begynner å snakke i kveld, så skal vi faktisk høre litt musikk. Vi har nemlig en gjest her fra Sudan, Abasar Hamid. Han flykta fra Sudan, så vidt jeg husker, i 2006. Levde 8 år i Egypt. Og en desemberdag i 2014 så kom han til, av alle steder, Harstad. Veldig lus og lun og trivelig årstid å ankomme den norske byen Harstad på. Det kan vi godt forestille oss. Det måtte ha vært et riktig sånn kultursjokk. Ikke desto mindre, han har overlevd. Han står her, han skal synge og spille for oss nå. Vær så god. Første låta som heter Hallo Juba, og Juba er byen i Sur-Sudan, hovedstad i Sur-Sudan. Jeg har lagt og skrevet denne teksten 2011 i Cairo, i Nianda og Første, og da referendum dato. Hallo Juba. The north is not the limit. The sky is not the limit, and that's what you proved it. I wrote that in 2011, but now I know what the North is. The North is not the limit. The sky is not the land, and that what you proved it. You kept on going, you kept on trying, you kept on going, you kept on trying. Freedom, you deserve it. Hello, Juba. Hello, Juba. Hello, Juba. Hello, Juba. The lesson is learned. You inspire the world. The lesson is learned. You inspire the world. Yeah, yeah. Keep on going, keep on trying. Freedom, you get it. Hello, Juba. Hello, Juba. Hello, Juba. Hello, Juba. How could peace spread? We are brothers. How could peace spread? Yeah, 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 yeah. We'll keep on going, keep on trying, keep on going, keep on trying. Freedom, we'll share it. Hello, Juba. Hello. Hallo, Juba. Ja, takk, alle sammen. Ta
Alle sammen. Ja, jeg synes vi skal sitte sammen. Asia, vi drakk hele personen. Som blir sagt gjennom høytalinganleggen opp. Vi har ikke noen monitorer her, så vi har ikke noen følelse for hva som foregår ute i salen, men hvis alle her liker er veldig fornøyd, så er vi også veldig glad for det. Vi har, jeg heter altså Øyvind Hånes, som Britt sa, og her i kveld så har vi fått oss tre gjester. I siden av meg så sitter Asia Amini fra Iran, journalist og poet, tidligere Friby-forfatter i Trondheim. Så har vi Idrak Abbasov fra Azerbaijan, bor i Bø i Danmark, har vært friby-forfatter der, journalist, og du kom hit for 2,5 år siden, stemmer det? Ja. Snakket fantastisk nå. Jeg skulle ønske jeg kunne si det samme hvis jeg hadde 2,5 år i Azerbaijan. Det er veldig imponerende. Så har vi Hilde fra Jonsson. Som alle kjenner, som for tida har den fredelige jobben som generalsekretær i Kristelig Folkeparti. Det er en sterk kontrast til veldig mye av det andre. Jeg tror det er sikkert ikke så fredelig som det høres ut, men i forhold til hva du har vært med på, så tror jeg at vi kan si at det er litt roligere dager enn mye annet. Ja, i hvert fall, vi fire har tenkt på å snakke oss inn i følgende tema i kveld. Strategier for ytringsfrihetsarbeidet. Hva er nå det? Hva er det som virker? Hva er det som gjør en forskjell for dem det gjelder, som bor i de landene, som enten har regimer som undertrykker innbyggerne sine og sperrer for hva de kan si og uttale seg ytre seg om? Eller, for eksempel, som vi hadde en kveld her med fra... Hvor var det det da? Hvor de snakket om, altså, jo, Bangladesh. Det var ganske skremmende da. Da var liksom ikke regimet som var det verste, det var mer altså, ekstreme religiøse grupper som forfølger mennesker som har ja, andre tanker og sånt. Og det skal jo vel også sies at regimen der kanskje ikke var så veldig ivrig til å slå ned på den aktiviteten. Så det er mange måter å leve i undertrykkelse på og med. Så jeg har lyst til å snakke litt med og spørre rett og slett dere to som sitter her, som har altså faktisk opplevd det på kroppen. Vi her i Norge, vi har jo hatt 70 år med fred, så vi aner ikke hva det her egentlig er. Det er klart vi som forfattere, så har vi en slags forestillingsevne, det hører med til jobben vår. Men det er jo derfra, og til å gå og være med på de faktiske umykelsene og trakasseringene, råskapen, volden og alt hva som foregår, det er noe ganske annet. Så vi begynner med deg, Idrak. Kan du? Du er utdannet, du er født i 1976, ja. Ja. Sovjetperiod. Hva? I Sovjetunionen. Du er født i Sovjet. Du er en sovjetborger, nemlig. Ja. Det er det. Ja. Jeg var kommunist. Ja, nemlig. Du da? Ja. Men du utdannet deg til journalist. Ja. Ja. Men du fikk problemer første gang rundt år 2000, stemmer det? Faktisk ja, etter 2000. I 2001 så var du ute for en veldig voldsom episode. Ja, ja. Kan du fortelle litt om hva som skjedde og foranledningen til deg? Det faktisk skjedde med alle fri media i Azerbaijan. Når etter 2000 år, faktisk, Azerbaijan har produsert veldig mye olje, og så kommer masse oljepenger. Og azeriske myndighetene trengte ikke noen kredit utlandet. Og også, de følte seg veldig trygg på grunn av økonomi, de hadde veldig god økonomi. Og det begynte ofte autoritær regime, faktisk. Faktisk til 2000 år var
enda bedre. Vi hadde flere friavis, TV, radio, nyheterbyrå. Og staten begynte først de begynte med politikere. Men enda verst var etter 2003, når Ilham Aliyev kom til Malta. Når Ilham Aliyev. Ja, hans far var det. Ja, hans far var KGB-general, Haydar Aliyev. Han var nesten politikk. Han litt spilte der og her. Han ikke drept alt. Ja, han hadde full kontroll, men han ville ikke drepe alt. Men når Ilham Aliyev kommer, først han faktisk har stengt alle kontrollene for politisk parti. Først han begynte med politikere. Etterpå han begynte med presse, med media. Flere ble bare solgt. Han har betalt. Dere kan jobbe med meg, støtte meg. Noen som ikke vil, ble også drept journalister. For eksempel, vi hadde en veldig populært journal Monitor, som Elmar Hussein var redaktor av journalisten, av den journalen. Han ble drept. Og etterpå, fire-fem journalister også ble drept. Veldig mange ble på noen fake-saken pågrept. Flere aviser på grunn av økonomi ble stengt. Fordi noen aviser eller noen TV som følte seg fri, de har fått ikke noen økonomisk støtte. Ikke null reklame, null noen støtte. Også lovene hver år var verst. Det var ikke lov å få utenlandisk grant. Det det kommer ikke bare mot meg, mot alle fri menneskene som har fri tenke på. Jeg også var en del av den ytringsfrihetene i Aserbajdsjan. Jeg også vil ikke sitte stille. Jeg sammen med andre venner, vi også lagt en NGO. Vi også støttet 9 år journalister som de var i fengsel, som de ble drept eller de ble slått. Og jeg også ble flere ganger, jeg ble slått, jeg ble også pågrept flere ganger. Problemene mine begynte i 2001, det er første gang jeg ble veldig dårlig slått, så jeg ble det flere ganger pågrept. Og så det andre årene også var, skjedde det flere ganger, men siste gang i 2012, når var i Aserbajdsjan Song Contest, Eurovision, Ilham Aliyev tenkte at han er sjef av en veldig rik land. Han ville bygge en ny hall. Ble ødelagt masse hus. Og han bygde en ny hall. Og så ble ikke betalt nok kompensasjon til eieren av husene som ble ødelagt. Eller ble betalt minst, eller ble betalt ingenting. Og folk ble slått og bare ble kastet ut av husene sitt. Og jeg var der, jeg filmet, og jeg også ble slått veldig dårlig. Jeg har mistet det av øynene. Revnene mine ble brukt. Og jeg har fått masse skade. Men jeg fortsette bo i Aserbajdsjan og jobbe. Men i 2014, etter ukrainsk krig, når det begynte ukrainsk krig, Ilham Aliyev tenkte at faktisk Russland er sjefen av gamle sovjetlander, altså i Kaukasus.
faktisk USA, USA eller Europa gjorde ingenting når skjedde, når Krim ble tatt av Ukraina. Og han sa, ok, jeg må slå ned femte koloni av USA, også Amerika, også Europa. Myndighetene kalles oss femte koloni av europæere, eller amerikanske spioner. Og jeg ble stengt alle frivillige organisasjoner, NGO, av alle avisene som ikke vil høre Ilham Aliyev. Og min organisasjon også ble stengt, også min kamerat som jeg hjelpte med, han og gjemmer seg i en ISIS ambassadør. Og så jeg fått melding at de vil også arrestere meg. Og jeg snakket, jeg har fått beskjed, og jeg dra med familien min. For noen dager vi bodde i Georgia, det var veldig vanskelige dager. Og så noen dager vi bodde i Ukraina. Etterpå vi kommer til Litvania, tre måneder vi bodde der. Etterpå norsk venn, Icon, og så andre venner hjertet meg. Jeg har fått plass som frivillig forfatter. Da var 2015, jeg kommer hit i Norge. Ja. Ja, det var litt lang historie. Nei, men den var sikkert mye lengre og vondere i virkeligheten. Du har klart å presentere den på de 60 minuttene her. Vi må, jeg har lyst til å gripe tak i noe som du sa tidligere i dag. Jeg leste en kronikk som du hadde skrevet i en avis i Norge. Men før jeg gjør det, så vil jeg, altså, Aserbajdsjan, ikke sant? Det er et land, vi må prøve å se litt av bildet, hva er Aserbajdsjan? Tidligere, ikke sant, Sovjetrepublikk, og ble et fritt land den august 1991. Ja. Sammen med, ikke sant, da det hadde ja. Løst opp Sovjetrepublikk. Når Sovjetunionen er ødelagt, vi har også fått. Det som da skjedde var jo at den statlige rikdommen, ikke sant, i gamle Sovjetimperiet, ble fordelt på noen få mennesker. Ja. Altså såkalt oligarki, altså et fåmannsvelde, noen få mennesker som da fikk utdelt altså svimlende verdier til disposisjon. Det er det som står på spill, ikke sant, i Aserbajdsjan, ja. Altså Norge er jo dypt involvert med det oljeselskapet ja. Sokar, ikke sant? Ja, ja. Og det må vi også ha klart for oss, Sokar er et gigantisk firma i verdensmålestokk, det er verdens 100 største selskap. Det har svimlende 70 000 ansatte. Det er et kjempeselskap. Men betaler null kroner skatt til staten. Ja, altså småting, ikke sant? Skatt trenger man ikke betale når man er i den største stunden der. Så det, ikke sant? Det er en enorm rikdom av, generert av naturressurser som er samlet, ikke sant, på et veldig lite antall hender. Og det, den klikken der, de har det såpass bra at de vil ikke gi fra seg det. Fordi noen journalister begynner å skrive kritiske ting. Ja. Så det er et veldig, veldig, det er klart, altså, vi snakker her i Norge, snakker mye om Tyrkia. At Tyrkia, det er veldig ille med pressefrihet og sånn der. Reporter uten grenser, de har en årlig sånn rangering av nasjoner, hvor det er syv kriterier som legges til grunn for hvor stor grad av ytringsfrihet, pressefrihet, som er i ulike land. Og jeg tror Tyrkia er, de har vel bare et par og 20 land bak seg på lista. To av de landene sitter her, det er Iran og Aserbajdsjan. Altså det er tre land i verden som er i særklasse ute og kjører, og det er Nordkorea, Eritrea og Turkmenistan. Men ikke langt... De har bare internett. 162. De er 162. Og 165. Ikke sant. Ja, det sier det meste. Altså det er mye som står på spill, derfor så har makthaverne, de her få oligarkene, de kjører, altså de legger et enormt press på innbyggerne sine. Det fører selvfølgelig til at de intelligente, oppegående mennesker som... sier ifra. De får oppleve ting som dere har gjort. Ja. Ja. Vi er også ikke så stor land. Vi har ca. 10 millioner ja. Befolkning. Når vi snakker, også vi nå har ca. 150 politisk fange. Flere journalister, aktivister, forfattere, blogger. Noen som skrev, ja, vi har fri internett, for eksempel, hvorfor vi er ikke Turkmenier eller
Nord-Korea. Vi har internet, fri internet, men vi har ikke frihet inn internet. Når man, du kan sette det hver dag der, bilder noen blomst eller kattene sine der, det er helt greit. Når du vil skrive eller noe galt, da du skal få noen problemer. Ja. Og det siste frinyheterbyrå var Toran. Toran nyheterbyrå, som sjefen av Toran nyheterbyrå, Mehman Aliyev, han er faktisk far av alle journalister, frijournalister i Aserbajdsjan. Faktisk, han er lærer av meg også, av flere. Han også, han er en symbol av frihet. Han også ble pågrept. Også nå mot han også, men etterpå han ble løstet, var veldig mye presse, og amerikanske kongressmedier også begynte å snakke om noen sanksjon mot toppen av regjeringen i Aserbajdsjan. Etterpå jeg tenkte det var litt redd, og han ble løstet, men fortsatt mot han har kriminell saken, også mot hans nyheterbyrå har kriminell saken, har han null euro, han har ingen penger, nei, har ikke mulighet til å tjene selv med reklam eller med abonnement, eller har ikke mulighet til å få noen støtte til landet. Det var siste øy, eller siste vindu, som der kommer litt frisk luft, faktisk. Ja. Eller vi har utlandet som Toran TV, eller Aserbajdsjan Saati, som jeg også frivillig lager noen ganger videoreportasjer til TV. Eller Meydan TV, som i Tyskland. Eller Radio Liberty, som i Praha. Men det er bare på internett. Men alle sidene, de sidene som skriver noen sant, ble blokkert. Også mot alle journalister som de hemmelig jobber til den, som jeg sa, mot de har veldig stor press, kriminell saken, de har ikke lov å reise i utlandet, det er masse problemer. Ja. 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 Et av nabolandene til Aserbajdsjan er Iran. Asi, du har vært i Norge siden 2010, kan det stemme? Ja, ja. Det var siste dagen i 2009. Det er rett og slett nyttårsaften 2009? Ja, akkurat. Så du feirer? Nei, ikke noe nyttårsaften, men to uker siden. Ja, ok. En av de siste dagene. Ja, det var, ja. Jeg skjønner, ja. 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 Du er født i 1973. Ja. I Nord-Iran, stemmer. Ja. Hva heter den byen igjen? Ramsar. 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 Ja. Veldig fin by. Masandaran. Ja. Hva gikk galt med deg og Iran? Når begynte du å jobbe med de der, særlig to ting du har kjent for? Og det er at du engasjerte deg mot steining. Ja. En forferdelig henrettelsesmetode som, altså, ja, og en ting til, altså dødsstraff overfor mindreårige. Det er de to tingene som du spesielt, pluss kvinnens saksspørsmål. Ja. De tre tingene kan vi si at du begynte å engasjere deg, og for det engasjementet så begynte du å få problemer med regimen. Mm. Kan du fortelle om hva som skjedde, hva som gikk? Ja. Vet du også at Iran hadde mer enn 2500 monarki? 2500 år? Ja, ja. Monarki. Ja. Og jeg var 5 år gammel som revolusjonen ble skjedd i Iran. Mm. Det ble islamisk revolusjon etter hvert. Det var ikke først. Mm. Men lederen Khomeini kunne få alt makt. Mm. Og så stå på regimet etterpå. Og dette var i 1979? Det var, ja. Jeg var cirka
fordi jeg ble ikke født i 1973. Det er lang historie om fødselsdato til mange iranere. Okay. Det er en annen historie. Men jeg ble født i 1973 og var 5 år som revolusjonen kom. Men ja, mine venner fra Iran kjenner saken. Men problemet var at mange ble drept etter revolusjonen, ikke i revolusjonen. Fordi den islamiske staten av Khomeini ville stå på makt. Og så mange politikerne ble arrestert, mange ble drept, mange måtte forlate landet. Og masse konflikter kom etter hvert. Og så vi hadde 8 år krig med naboen hos Irak etter 2 år etter revolusjonen. Og masse konflikter i samfunnet. Fordi for eksempel rundt meg, rundt min familie, var mange som var i statens side, og mange var mot dem. Mange var i fengsel, noen ble drept. Og så noen støttet regimet, og var i regimet også. Det betyr at det var veldig sær konflikt i mange familier. Derfor foretrekte mine foreldrene å holde oss langt fra konflikter. Jeg ble vokset i en gård i nord-Iran, og så til 18 år gammel visste jeg ingenting om for eksempel hva skjer i loven oss, hva skjer til rettigheter til kvinner for eksempel. Fordi det første ting som vi hadde mistet var kvinnerettigheter. Det var 2 måneder etter revolusjonen Khomeini sa at hijab er obligatorisk. Det var 2 måneder. Og så etter hvert mistet vi mange rettigheter i loven. Men også det var ikke frihet for å ytrings mot regimet, fordi de hadde makt, også de hadde olje. De hadde masse støtte fra hele verden, på skjult, ikke åpen. De snakket med mange land, men på skjult. Det betyr at det var ikke frihet for å bli en journalist eller... Men jeg var en poet. Jeg skrev dikt når jeg var 12-13 år gammel. Og så jeg tenkte at jeg studerte matematikk og fysikk, men jeg tenkte at jeg trenger en yrke som kan være nær til å skrive. Jeg studerte journalisme i Teheran. Jeg begynte med journalisme, og så har jeg jobbet som en journalist i mange år. Og så i mange år visste jeg ingenting om loven, og så om så en kvinne om mine rettigheter. Fordi vi har lært hvordan kan vi bo uten problem. Og så vi har lært hvordan kan vi jobbe som en journalist. Ikke for frihet, for å bo, for å fortsette jobben. Ja. En dag hørte jeg om en jente som ble drept i fengsel, og hun var 16 år gammel. Og problemet var at jeg visste at vi signerte konvensjonen om barnerettigheter. Og vi kan ikke drepe barna i fengsel, for eksempel vi, mener jeg i staten. Men de gjorde det. Jeg undersøkte saken. Jeg reiste til byen. Funnet eller fant? Fatt. Jeg kan ikke snakke godt med sånn etvis. Og så hennes familie. Og jeg skrev en lang artikkel om Atafe. Ja. Hun het Atafe. Men jeg kunne ikke publisere i den avisen som jeg jobbet med. Fordi redaktøren sa at Asiye, du
kritisere Sharilov. Det er umulig, det er Sharilov. Jeg sa at nei, jeg snakker om barnerettigheter, ikke Sharilov. Det kan skje til datteren min også. Og hun sa nei. Idris snakket om korrupsjon. Idrak snakket om korrupsjon i politisk eller politiske saker eller økonomiske saker. Vi har en annen betydning av korrupsjon i loven som er veldig samfunns inkluderer samfunnsproblemer. Noen som har for eksempel sexrelasjon uten å gifte seg med noen, heter også korrupsjon. Og det var fordi de drepte ATF i fengsel. Men, ja, jeg må fortere det. ATF var saken som forandret meg til å bli en aktivist, fordi når jeg sa at jeg kan ikke fortsette å skrive og publisere, tenkte jeg, hva kan jeg gjøre? Selvfølgelig, jeg, i den tiden, at tenkte ikke om aksjon eller aktivisme eller noen annen. Jeg bare tenkte at jeg er poet, jeg må sitte og skrive eller noen annen. Jeg gjorde det. Jeg skrev en artikkel i min blogg, også i en nettsiden. Artiklen fikk veldig oppmerksomhet. Det ble oversatt til engelsk, og litt senere ringte meg en filmskaper fra London som jobbet med BBC og sa at jeg vil lage en film som er basert til din artikkel. De kom i Iran. Jeg hjalp dem på skjul, selvfølgelig. Og filmen også ble publisert i mange TV-kanaler i hele verden. Men problemet var at jeg kunne ikke tilbake til mitt liv. Nei. Fordi problemet var at det kan skje til mange rundt meg. Det kan skje til alle. Hvorfor det? Jeg følget opp saken og fant mange fengslende kvinner eller andre 18 år gamle ungdommer som hadde dødsstraff. Og så fant noen som ble dømt til steining. Og etter hvert ble jeg en aktivist, fordi jeg fant noen advokater som jeg måtte jobbe med. Jeg fant noen av journalister som jeg trengte deres hjelp. Og så vi hadde noen aksjon, vi tenkte, vi diskuterte hele tiden. Etter 3 år, 4 år, så jeg meg selv som en aktivist, og jeg mistet jobben, selvfølgelig, jeg ble arrestert, og bla bla bla. Det er ikke viktig. Det viktigste var at det skjedde. Vi så at vi kan gjøre noe i landet. Vi begynte med en bevegelse, en kvinnebevegelse, som jeg tror at var veldig viktig i Iran i den tiden, i 20 år, i en periode. Før den presidenten Ahmadinejad kom. I 2009? I 2005. Fem var det? Fordi ni var det den andre gang som han ble... Ja, stemmer. Han ble gjenvalgt. Ja. Han var det sånn. Ja. Men, altså, dette her med steining, er dette her en straff som har røtter i sharia, eller er det offisielle Iran bedriver også det offisielle Iran-steinen? Øyvind, la meg si at mange iranere vil ikke høre på den. Fordi de tror ikke at vi har steining i Iran. Nei, ok. Fordi folk gjør ikke den straffen. Nei. Det er i sharialov. Ja. Og staten gjør den på skjul. På skjul. Gjør det i skjul? Ja. Ja. Ikke åpen. Hvordan foregår det? Ja, det er sju land i hele verden som har steining. Noen i loven, og noen gjør den selv. For eksempel Pakistan har ikke steining i lov. Nei. Men noen
i samfunnet gjør den selv. De har også en kampanje mot Steinjær. Reiste til Pakistan for å søke om hva gjør dem. Og det var viktig at de gjør for eksempel å lære til folk. De jobber med kulturen. Men problemet i Iran var ikke om kulturen. Nei. Problemet var politisk. Ja. Vi måtte endre loven. Og det er ikke lett, vet du. Hva slags forbrytelser er det Iran som kan gi steining som straff? De sier at vi gjør ikke. I mange år de sa at vi har ikke steining. Det er i loven, men vi har ikke gjort den etter revolusjonen. Men derfor måtte jeg reise for å finne noe som ofre, også familien til dem. Også dokumentasjon om steining. Ja. Også ta bilde, ta film og intervju med dem. Og så publiserte jeg mange artikler om dem. Ja. Og først og fremst sa de at nei, det er de løgner. Men jeg publiserte dokumenter, og de sa at den av og til gjør den, noen gjør den på skift, noen for eksempel dommer, eller. Men jeg hadde et intervju med en dommer, og han sa at jeg gjør loven. Jeg er ingen for å bestemme. Vi har en lov, og vi gjør den. Ja. Det er sant. Men hva slags typer forbrytelser er det som kan gjøre at folk kan risikere å bli steinet? Hva må man ha gjort for at den så alvorlig? Det er å ha sexrelasjon uten å gifte seg. Uten ekteskap. Men når du har giftet seg, det betyr at noen som... Utroskap. De har kvinne eller kona eller mann, men har relasjon med noen. Ja. Det betyr at, men det er veldig urettferdig. Fordi, vet du, man kan få fire koner i loven. Flere som sier det. Men fire koner i loven. Men noen av kvinner som jeg intervjuet med, eller følget opp etter steining, hatet mannen og hadde ikke mulig for å skille seg. Og så må stå i situasjonen. Og så de ville ikke. De hadde en annen kjæreste. Og derfor ble drept. Men er det da bare kvinner som blir steinet? Nei, det er for begge. Det er klart, når man hører sånne ting, så er det jo, altså, hva skal man si? Altså, det er litt vanskelig å reagere adekvat, liksom. Det er så hårreisende at man blir bare får lyst til å skrike, rett og slett. Ja. Ja, så det, men du flyktet fra Iran, eller reiste du ut uten at noen... Ja, vet du, det var ikke bare steining som jeg jobbet med. Nei. Når vi hadde noen aksjoner mot loven og Iran, når jeg sier vi, mener jeg kvinnebevegelsen. Mange kvinner og mange aktivister var i. På begynnelse tenkte staten som det er ikke viktig. Noen kvinner sier noe. De kan, vi har frihet. Men etter hvert ble saken viktig, fordi media skrev om dette. Mange bloggere skrev om dette. Og de sa at for eksempel mange TV-kanaler skrev om kvinneaksjoner i Iran. Og de tenkte at nei, det kan være fare. De er mot loven, de vil endre noe, det er sær. Og de begynte å arrestere mange aktivister. Ja. Og derfor saken ble endret til politisk.
fra et, for eksempel, vi vil interaksjon med staten, vi vil snakke med dem for å endre, men de vil det ikke høre på oss. De arresterte mange, og mange har fått fengsel i for lang tid, og derfor, jeg ble arrestert en gang, men det var ikke lang tid. Men problemet var at de folket opp hele tiden. Hele tiden, og hver sted som vi gikk på, vi dro og vi var i. Ja, som jeg sa, jeg mistet jobben, og jeg skrev for noen aviser eller media ut av Iran. Jeg jobbet med dem, men med en annen. Jeg hadde fem navn i den tiden, fordi jeg måtte signere med en annen navn. Ja, det var i 2009, som et valg. Var en valg hadde vi. Og etter valget, folk protesterte mot resultatet. Og så regimet tenkte at de må stoppe folk med å arrestere lederne. Lederne betyr at mange journalister, kunstnerne, politikerne og forfattere, aktivister, advokater, mange ble arrestert på grunn av de tenkte at folk må være stille, og derfor må de arrestere leder. Ja. Jeg tenkte at jeg var syk etter to år jobbet med mange saker i fengsel, ble jeg syk. Og jeg tenkte at hva er det viktigste? Å være i fengsel, sitte i fengsel, kanskje i lang tid, og har ingenting kan gjøre, eller dra ut og tenke at hva kan jeg gjøre. Jeg har vært den andre, fordi jeg ikke interessert for noen politiske saker. Jeg tenkte at jeg menneskerettighetsaktivist. Jeg må tenke også for datteren min. Hun var ni år gammel. Jeg hadde en invitasjon for en poesifestival i Stockholm. Og så jeg tok med datteren min og søkte for å bli frivillig forfatter. Ja, altså de minuttene du sitter og snakker her, jeg kjenner liksom at det er et... Vi får jo bare vite liksom, de ytre omstendighetene, men det er ikke vanskelig for oss å forestille oss hva som har gått for seg, hva som har rørt seg i et menneske som jeg som har sett alt det her og kjent at det har vært helt nødvendig å reagere faktisk. Så du sa også noe som jeg leste en gang som var veldig sterkt og sånn at det, altså, i det øyeblikk du flyttet til Norge så ble på en måte hele kapitalen din tatt fra deg. Du sa det at du mistet språket, altså du hadde jo ditt språk, men det skjønte jo ingen her. Så det er liksom det, du ble frarøvet på en måte ditt viktigste redskap, din sofistikerte måte å artikulere deg på, den forsvant her i Norge fordi at du kunne ikke norsk, ikke sant? Ja, og ikke sant, det blir en veldig, altså det gjorde inntrykk for meg. Ja, jeg vet du, språket betyr makt. Ikke sant? Ja. Du skal miste din makt når du flytter. Og så du flytter fra et land til et land. Ja. Men det viktigste er at du flytter ikke fra et samfunn til et samfunn. Nei. En kultur til en kultur. Det er sant. Ja. Det var noe som jeg har tenkt på mye. Og så kanskje det største som jeg tenker på er nå den som hva er viktigere? Grenser som vi bor i, eller den humanisme som vi bor i? Ja.
Hilde fra Fjorden, som du er alle steder født i Tanzania, jeg leste meg til. Spektakulært land. Ja. Serengeti, Kilimanjaro, Victoria. Mm. Den andre djupesjøen var Tanganyika. Tanganyika-sjøen. Tanganyika. Mm. Hvordan, hvor lenge bodde du der? Mine første 7 leveår. 7 leveår, ja. Og så har jeg jo vært tilbake. Ja. Og bodde i Afrika flere ganger selv. Ja. Mm. Du har vært utviklingsminister i både Bondevik 1 og 2, ikke sant? Mm-hmm. Ja. I Bondevik 1 var jeg også menneskerettighetsminister. Ja, ok. Mm-hmm. Da var det helt utviklings- og menneskerettighetsminister. Mm-hmm. Første menneskerettighetsminister i verden, faktisk, var jeg. Men, altså, du har jo gjort veldig mange ting siden vi også, blant annet, så har jeg sett at du var vicedirektør i UNICEF. Mm-hmm. Og det vil altså si at du faktisk er den høyest plasserte norske borger i FN-systemet siden Trygve Lie. Mm. Det er jo altså FNs første generalsekretær. Mm. Fra 46 til 52, det er jo... Du må jo ha akkumulert enormt med erfaring. Du har jobbet i en... Du har FNs spesialutsending til Sør-Sudan i 3 år. Ja. Hva? Altså, vi har... Temaet i kveld er aktivisme og diplomati. Og jeg tenker jo det at... Når vi i vår gruppe, Norsk Pens komité for fengselsforfattere, når vi jobber med våre ting, og når vi hører hva Pen jobber med, så det, altså det er jo så enormt mye å ta tak i. Mm. Og når diplomatiet kommer inn her, så vi hører jo hver uke at Børge Brende er bekymret. Mm. Ikke sant? Så går det en ny uke, og så kommer en ny sak opp, og så er Børge Brende bekymret igjen. Mm. Så man får en følelse av at ting går litt på tomgang, at det er liksom det... har vært der før, det er et sånt evig sånn, altså skrifttypen på det ordet déjà vu, den er så stor at vi ser nesten ikke underskriven på banen der vi står. Så, men hva kan diplomatiet gjøre som ingen andre trinn i den prosessen her kan få til? Nei, det er ikke så rart at Børge Brende er bekymret, fordi hvis du ser på trenden for menneskerettigheter globalt nå, så går den jo i gal retning. Altså, vi hadde jo en veldig en veldig positiv utvikling etter jernteppets fall, i hvert fall i mange land, ikke sant? Både sluttet mange kriger på det afrikanske kontinentet, fordi supermaktene sluttet å slåss om hegemoniet både der og Latinamerika og sånne ting. Kommunismen versus kapitalismen under USAs ledelse. Men det andre som skjedde var jo at med tøværet og demokratiutviklingen, i hvert fall i første omgang da, Sovjetrepublikkene og så videre, så man jo også at menneskerettighetene gradvis fikk mye større fotfeste. Og så begynner i hvert fall demokratiutvikling, og alt så ut å gå i riktig retning. I Sikkerhetsrådet klarte USA og Russland å samarbeide, så man fikk også fredsprosesser på gang, fredsbarnoperasjoner her og der. Så det var liksom 90-tallet og fram til sånn 2004-2005-2006 har vi jo sett en veldig positiv utvikling. Og så begynner det å gå i revers på veldig mange områder, og da også begynner det å bli problemer med menneskerettighet og respekt for det i USA. Så kan vi jo, under Trump liksom, hvor det begynner å bli angrep på journalister på Twitter fra en amerikansk president, det har vi jo ikke sett før. Ja. Og selvfølgelig Russland, Tyrkia, veldig mange av de tidligere sovjetrepublikkene har det gått i gal retning også. Aserbajdsjan er jo et land, Hviterussland et annet. Vi har krig i Ukraina, og nå skal jeg ikke øke depresjonen. Veldig verst i asiatiske land. Ja, og det er sånn at det er ikke så rart at bekymringen er der, men spørsmålet er, hva gjør vi med dette? Ja. Og det jeg er opptatt av, det er jo at jeg tror du må ha både aktivisme og diplomati. Ja. Og jeg tror de må spille i samklang. Og jeg tror man må ha lagspill mellom de som leder i utenrikspolitikken i Norge, nordiske land, likesinnede land, og aktivister, altså mennesker som står mer på barrikadene. Og noen, altså det som er veldig viktig å tenke på, det er at noen ganger så skal man rope med Rupert også som utenriksminister, andre ganger er det ikke så smart. Og så er det utrolig viktig å vite når gjør man det.
og på hvilken måte vil virkemidlene ha størst effekt? Det erfarte jeg jo i Sør-Sudan, da jeg var spesialrepresentant og sjef for en fredsbevarende operasjon med 11 000 ansatte, med soldater og sivile, men hvor det var en ganske stor menneskerettighetsavdeling som drev overvåkning av menneskerettighetssituasjonen i Sør-Sudan. Vi kunne gradvis se fra den spede begynnelsen, hvor det liksom var et ønske av det nye landet om å være et land som kunne lære av andre land og bli mer demokratisk, respektere menneskerettighetene, hvor de ønsket å være blant de gode. Ja. Og få liksom klapp på skuldra. Til å hadde et ønske om på en måte å ha respekt også blant vestlige land. Og så får du konflikt, maktkamp mellom to tunge ledere. Og da tar jeg dette som et eksempel på hvordan det går i en del land. Og når da konflikten begynner, så får du med en gang en utfordring i forhold til respekten for menneskerettigheter på en måte som gjør at de går i selvforsvar med en eneste gang. Og da får du arrestasjon av journalister tidvis. Vi hadde det, vi gikk og klaget, ba om løsrivelse, forfattere, er ikke så veldig mange av ressursene, men noen, samme der. De som tør å opponere mot regimet, tør å kritisere, de får problemer. Sør-Sudan er ikke så på den rankingen, er nå på, ja, på 142 tror jeg det var, mens Sudan, som er et annet land jeg kjenner meget godt, 174. Hvor var du? Der, ditt land. Det er verst. Altså Eritrea, det er vel, er en Eritrea her? Nei, Eritrea er aller verst under Nordkorea først, og så Eritrea. Som jeg også kjenner, jeg kjenner jo Isaias Afwerki veldig godt, presidenten i Eritrea. Og det, han har jo gått helt i stå. Ikke sant? Og der er det liksom disse gamle frigjøringsheltene som i utgangspunktet skulle gjøre de riktige tingene. Og så skjærer det seg for det. De opplever motstand i egen frigjøringsbevegelse, motstand og konflikt. Noen håndterer det, andre håndterer det overhodet ikke. Og når du ikke håndterer det, enten det blir konflikt eller så blir det diktatur. Og det har vi sett i flere land, og det er virkelig en fryktelig negativ utvikling. Så du kan ha ambisjoner om å gjøre de riktige tingene, som Eritrea var jo fantastisk EPLF i liksom borgerkrigen da de slåss mot Etiopia for egen frigjøring. Det var utrolig hva de fikk til, og hvilke verdier de hadde. Helt fantastisk. Jeg vil si SPLM hadde jo flere svin på skogen, men det var nå i hvert fall ambisjoner om å bygge et land som ligner på det vi har visjoner om. Og liksom det var det sosialdemokratiske idealet som var deres idealer også egentlig. Og så ender du da etter en konflikt, og for Isaias Afwerki, det skjærer seg for han som president, med et forsvar for egen makt som bryter menneskerettighetene over en lav sko. Det er et veldig dilemma, og da er spørsmålet, hva gjør du i sånne situasjoner? Hvordan skal du som diplomat håndtere det? Hva er det man gjør? Og der tenker jeg, min erfaring i hvert fall, er at noen ganger så skal det stille diplomati til. Hvis de er mottagelige. Hvis de er mottagelige, så lønner det seg å trekke presidenten til side, og så gå inn i et bakrom og si, du, nå vil jeg snakke med deg alene. Det har jeg gjort mange ganger, og spørre om jeg får ta de vanskelige spørsmålene alene. Så ikke de blir utsatt for kritikk av sine kolleger. Det er mye vanskeligere i Iran. Du får ikke en bilateral samtale med Khomeini på en rom. Hvertfall ikke hvis du er ung kvinnelig minister. Det. Hvertfall ikke. Så det er liksom litt avhengig av hvilket land man snakker om. Jeg tror også din president, ja ja, man vet jo ikke. Det er ikke bare en dame. Men noen ganger har man lyktes altså med å finne gehør i sånne settinger. Da kan de ikke ha kjørt seg helt fast først. For hvis de har kjørt seg helt fast, og de har møtt liksom bare handling i årevis, da kommer du liksom ingen vei. Så det er liksom hvilken fase du er i landet. Sånn som før din president ble helt, gikk helt til stå for ham, så kunne du kanskje ha lirke ting til. Og det er liksom litt av utfordringen, er å kjenne landet,
kjenne timingen på hvor det er, hvor at rasjonaliteten, er presidenten fortsatt rasjonell, for eksempel? Det er ganske viktig å stille seg det spørsmålet. Og man har godt kjennskap til landet, så det er liksom en sånn greie man må tenke på. Men hvis det er gått så langt at det har kjørt seg litt fast, så er det krevende. Og da er det to ting som jeg tenker er viktig. Det ene er at da må dette samspillet mellom aktivisme og for eksempel FNs egne mekanismer fungere, og bilaterale besøk. Da er det veldig mye tyngre å få det til, men fortsatt veldig viktig. Og da tenker jeg at da er det av og til man skal slå på stortromma, litt avhengig av situasjonen i velkommen land. Av og til er det ikke så smart å gjøre det, men må andre slå på stortromma. Og hvem er de andre? Jo, det er for eksempel hvis det er noen land som har et nært forhold til dette diktaturet, da, hvis det er det. Jeg tenker, finnes det noen naboland til Iran som kan ha litt mer sjans til å komme i dialog med Khomeini? Går det an å samarbeide med de? Problemet for Iran nå er at nesten alle nabolandene til Iran er i samme klubben. Da er det verre, ikke sant? Men i Afrika så har du noen naboland som er litt mer progressive, og så du kan si, pst, kan du påvirke din kollega på en konstruktiv måte? Og da forutsetter det at et land som Norge har gode relasjoner til flere land i Afrika, og da lønner det seg også å ha et nært bistandsarbeid, så får jeg sagt det. Jo, men dette henger sammen. Altså, ja. Du bygger ikke relasjoner bare ved å reise på besøk og si hallo, jeg vil gjerne snakke med deg, og du må på en måte investere i, i et partnerskap. Ja. Og det, ja, nå snakker jeg litt lenge, men det er noe med å kjenne litt, du må kjenne situasjonen i landet, du må kjenne, ha et kjennskap til den presidenten du skal forholde deg til. Du bør også ha kunnskap om regionen og nabolandene. Og det er når du liksom har litt oversikt over det, at du kan begynne å spille med de ulike partnerne for å påvirke situasjonen. Det er når du har begynt å kjøre seg ordentlig fast. Ja. Og så har FN alltid en rolle å spille, men der er de mye mer sensitive, disse autoritære regimene. For eksempel FNs spesialrapportør i Genève, som er en type ordning som FN-kommisjonen har, de liker den overhodet ikke. Og veldig ofte så vil de ikke gi visum til at de skal komme en gang. For det er liksom, det er bare sånne kjeftesmeller og pekefingre, det vil vi ikke ha, ikke sant? Mens FNs høykommissær for menneskerettigheter, OHCHR, er litt bedre å få inngang til å bruke som en aktør. Men der er det veldig ofte at de må få muligheten til å bygge en relasjon litt grann, for ellers så kan de jo bli sperret fra å komme. Så for det er de betraktet som liksom mer aktivistiske da i FN-systemet. Ja. Men du har andre FN-aktører, og du har FNs generalsekretær, han vil alltid være god å bruke, ikke sant? Så der også har du et helt knippe av virkemidler du kan bruke, og da igjen er det viktig å vite hvordan er det i Aserbajdsjan, hvordan er det i Iran, hvem er best posisjonert til å snakke med dem, og hvordan gjør vi det. Så det er litt komplisert, men jeg tror likevel det er alltid en mulighet for å gjøre noe. Og så tenker jeg at det alltid er viktig at aktivistene er på banen. Altså uten de og uten at det holdes levende, så er det ikke press på politikerne her og andre steder. Og det er heller ikke press på FN. Og det er også taust for dem det gjelder. Fordi de hører jo ikke, hvis de hører fra dere som forfattere, så er det håp. Ikke sant? Ja. Så det er noe med at det må alltid være der. Ja. Men nå snakket jeg litt om diplomatiet, hvordan det fungerer. Var det for komplisert? Nei. Det var befriende oversiktlig å høre på. En som kan artikulere akkurat det der kompliserte systemet er så godt som deg. Så det var absolutt ikke komplisert å høre på. Det var svært imot den motsatte. Absolutt. Asien, det vil jeg gjerne spørre meg. Jeg er helt enig med deg om å jobbe om begge sider.
aktivisme, også demokrati, også diplomasi. Men et problem om mange større organisasjoner er at når i praksis jobber de med en stat eller in et land, de må høre organisasjonen som de kommer fra. Vi hadde masse problemer med FNs organisasjoner i Iran. For eksempel, UNICEF vil ikke jobbe med saker om dødsstraff til ungdommer. Vi hadde mange måter med dem. Vi hadde snakket med dem, og de sa at vi kan ikke, fordi staten kan stenge døra. Problemet er at vi trenger noen organisasjoner som er selvstendige av staten, også av noen andre organisasjoner som FN, som jobber med staten. Jeg tror at diplomasi er viktig, demokratiet er viktig, relasjon er viktig, men også vi må akseptere at de selvstendige organisasjoner kanskje må ha mer rolle i dette spillet. Det er jeg enig med deg, og nå påpeker du, jeg vet ikke om dere, og så påpeker det en typisk svakhet ved FN-systemet, det er jo at alle organisasjoner som skal virke i et land, altså FN har, er sekretariat i New York, det kan ha en selvstendig røst, og OHCHR, eller FNs høykommissær for menneskerettigheter, de er ikke avhengige av å ha et kontor i Iran. Mens de organisasjonene som er tjenesteytende, altså FNs utviklingsprogram, UNICEF, FNs befolkningsprogram, UNFPA, de skal drive programmer for å hjelpe folk. De må ha tillatelse for å kunne drive sin virksomhet i velkomne land av myndighetene. Iran er jo ikke et fattig land, det er jo et land, det er jo en sivilisasjon på mange tusen år, som vi bare må misunne i Norge. Vi satt jo og holdt på med runer vi når de drev med poesi, ikke sant? Ikke sant, dere har jo kommet veldig mye lengre egentlig i kultur enn det Norge har gjort. Vi har et veldig ungt land i forhold, men så der, det arbeidet UNICEF driver der er mer på beskyttelse av barn, den type ting. Og det er klart at det da, det dilemma de står i, det er, som du helt riktig sier, det er at hvis de går for langt i sin menneskerettighetskritikk, for eksempel dødsstraff for barn, burde de være på barrikadene mot. Helt klart, ut fra barnekonvensjonen. Det er klart at det de da er redde for, er at de blir sparket ut av landet, og da mister de, må de stenge alle programmene. Og det er en sånn veldig vanskelig vurdering man må gjøre da. Er det, skal vi faktisk gjøre det? Tar sjansen, eller skal vi ikke? Og da tenker jeg at hvis en er avhengig av de programmene, og det er millioner av barn som mister sin støtte, så må man kanskje tenke seg om, hvis det er at man ender opp med bare sånne, man ender opp som en sånn tvask, grå greie, som ikke kan være på barrikaden i noe spørsmål, er det kanskje verdt å ta den fighten, og eventuelt risikere. Men det illustrerer at du må ha andre organisasjoner enn bare FN. Og det illustrerer også at den politiske armen til FN i New York, nemlig generalsekretæren Hans Stav, og den politiske avdelingen er uhyre viktig, og må brukes mer aktivt i menneskerettsarbeidet, mener jeg. For de har en frihet som de organisasjonene som de programmet ikke har. Idre? Ja, jeg også vil si noe om det, men noen diktaturregimene som vi har i Azerbaijan, de forstår ikke diplomasi. De trenger en annen språk, for eksempel. De også bruker en annen språk mot noen internasjonale organisasjoner, for eksempel disse. Vi trenger ikke OSCE. Var en sjef i USA i Azerbaijan, han var veldig korrupt, og så var han beste venn av Ilham Aliyev, og så hans pakker var azerisk, iransk azerisk, og de
Og et OSCE sa han hadde mistet sin jobb på grunn av han var en kompis faktisk i Ilham Aliyev. Og etterpå Ilham Aliyev, kompisen min mistet sin jobb, vi trenger ikke OSCE. Og han kastet bort organisasjonen. FN. Altså sendte det ut av landet? Ja, vi trenger ikke. Og så nå FN faktisk, hva jeg må kalle FN i Aserbajdsjan, FN er faktisk, det er veldig, veldig... De har tøfler på? Tøfler? De er der, men de gjør noen ting som vi... Som en bil har fire dekk, det er som femte dekk av en bil. De trenger, faktisk de gjør ingenting, de har noen sin... grantprosjekter, de bare noen som der jobber, tjener penger og gjør noen dummere ting som det er ikke bra for samfunnet eller til demokrati. Jeg også var i en arrangement av FO-arrangementet. De snakket om kvinnerettighet. Og når jeg var på sted, det var 300 kilometer fra hovedstaden, jeg også kjøpte bilen min. Når jeg kommer til sted, det var en hotell av en korrupt byråkrat. De arrangerte sin arrangement i en hotell av en korrupt byråkrat. Også, når jeg kommer hit, det er korrupt byråkrater også, noen ansatte av FN, de sitter der og drikker te med honing. Men kvinnene var i en gammel buss, og de var utenfor hotellet. De sitter der, og det var også veldig varm, men de spiser frokost og snakker veldig. De har veldig god drag på seg, og så der. Jeg snakker veldig bra, og så etterpå jeg protestet der, jeg faktisk er ødelagt det, jeg også kommer avskrift til arbeidsen min, til arbeidsøkene, de er også en korrupt organisasjon, de faktisk, de også har noen samarbeid med, sammen med makten. Når noen vil støtte demokrater, regjeringen de sier, dere må gå ut. Og så nå Torbjørn Jagland sa at vi må kaste ut Aserbajdsjan fra Europarådet. Det er Europarådet. Aserbajdsjan sier ja, europeere, ja, Ilham Aliyev er kriminell sjef i Aserbajdsjan, han er Dolkarlioli, og så han sier ja, vi trenger ikke i Europa. I Europa det er sjalum mot oss, vi er veldig rik, og så vi har allting, vi er i Europa, snart blir død, og så Amerika. Ja, de sier ofte dine tingene, men det her er største faktor at alle korrupte regjeringer er veldig rett for av befolkningen av landet. De stjåler for eksempel Aserbajdsjans småland, det er ikke Iran, de er veldig stor land, og så har veldig gammel land. Vi har også et ung land, også små, har masse ressurser som de misbruker ressursene, de stjåler masse penger, og de setter pengene sine utlandet, selvfølgelig i Europa, i USA, i noen normale land, som der har trygghet. Men faktisk, de stjåler pengene, og de er veldig rett for å miste pengene sine. Og så når, for eksempel, Mehman Aliyev ble pågrepet, når amerikanske kongressmennene begynte å snakke om noen sanksjon mot regjering, de var veldig rett. Når noen europeiske politikere har mist på vi sier med olje, svart gull. Når de har lyst på svart pengene, de gjerne blir en medlem av karrierepolitikk. Karrierepolitikk, det er flere år vi snakker om det. Det er ikke bra.
Og da snakker vi ikke om mild kaviar. Nei. Ja, det er kaspisk kaviar, er det veldig mye. Men dessverre, flere politikere er, har lyst til å ikke smake. Ja, og de tenker ikke om hva skal skje. Og bitte litt om Aserbajdsjan. Hva skjer nå i Aserbajdsjan? Kanskje du skal lage spørsmål om meg. Men Aserbajdsjan bodde som historie, som var historie i perioden av Reza Shah Pahlavi i Iran. Reza Shah Pahlavi var siste monark i Iran. Og Ilham Aliyev, Mohammed Reza, han var 10 år gammel, han var bare tull. Ja, ja, faktisk Reza Shah Pahlavi, og så Ilham Aliyev føler seg som Reza Shah, og så kunne han som Farah Hanum, som kunne av Shah, kong, hun tenker at hun er dronning, faktisk ble i Aserbajdsjan de har grunnlov, ja, de byttet grunnlov, nå hun er vicepresident, ja, hun faktisk er dronning, ja. Det var dronning. Ja, hun er kun av Ilham Aliyev. Ja, kun av Ilham Aliyev. Hun er en veldig korrupt dame. Og de gjør det sånn. Men når befolkning, flere tenker også om kanskje Gud skal hjelpe til oss, Allah skal hjelpe til oss, det er veldig trist. Veldig mange tenker, nå tenker bare om Gud gjelder Peren, det er også alle kamerat, alle har lyst på svartpengene. Det er engelsk smil, det har bare engelsk smil. De bare smiler, men de fatter de gjør ingenting. Mange tenker, kanskje Gud skal hjelpe til oss. Og folk blir veldig, veldig religiøse. Men Aserbajdsjan, vi snakker om Nord-Aserbajdsjan, Midt-Aserbajdsjan, ikke om det Aserbajdsjan. Og ja, vi var ikke en religiøs land, vi var faktisk ateist land i 300 år vi var sammen med Russland, etterpå 70 år vi var i kommunistregime, det var ikke lov å bli religiøs. Men nå jeg er rett for at når skal skjedde noe i Aserbajdsjan, noe revolusjon for eksempel, eller noe ting, det blir samme som Iran. Ja. Vi har også noen normal politikere, men de er også sammen med religion aktivister, som i Iran var. Det er veldig likt. I Iran var sosialdemokraterne, også islamister. De var sammen, ikke sant? Når de kommer med makten, etter kort tid, Khamenei har drept alle sosialdemokrater. Jeg er veldig redd for, også det er veldig stor rolle spiller her, også geopolitikk området. Ja, vi har også hatt Iran, det er ikke alt en demokratisk land. I kysten av andre siden, Kaspisk Hav, Asia, der er også diktaturregime. Russland er en stor diktaturregime, også skjeftet på Aserbajdsjan hele tiden. Vi har Karabakh-krig. Armenia også, det er en forpost faktisk fra Russland. Også Tyrkia, det er en karrat og diktatorregim. Bare Georgia bare prøver å gjøre noen ting, men det er også veldig stor press mot Georgia også. Ukraina prøvde, i Ukraina også nå, og der også har masse protest. Det er ikke lett. Også, i slutten av, nå verden, også politikere, demokrater, journalister, veldig opptatt, for eksempel i Syria, eller i Nord-Afrika,
der skjedde, eller i Bangladesh, eller i andre steder, hva skjedde der? De tenker ikke om noe små. Det er veldig mye snakker om Tyrkia. De glemmer det, altså de sier bitterlig. De glemmer, de snakker ikke. Det er også et veldig stort problem. Og ja. Også, i Aserbaidsjan aldri kommer demokrati, frihet og sånne ting. Når Russland er en stor imperie. Når Russland ødelager, jeg håper det. Eller når Russland blir en demokratisk land, kanskje vi skal også bli demokratisk. Ja. Jeg kjenner det at vi, dette her, den eneste feilen vi virkelig har gjort i kveld, er at vi burde hatt et heldags seminar. Her er det så mye stoff å ta tak i, så enormt mange ting vi kunne snakke om, og bruke mye mer tid på enn hva vi faktisk har anledning til å gjøre i kveld. Men Hilde, du brenner for å si et eller annet, du skal få lov. Vi har noen mer på programmet etter at dere er ferdige, men du skal få få det siste ordet her i panelen vår, vær så god. Det var bare så ikke depresjonen skal ta oss helt. Jeg hadde bare lyst til å minne om en ting, fordi vi har opplevd i Midtøsten en arabisk vår. Og det er klart, nå skled den over i konflikt i flere land, så det er ikke en udelt positiv historie. Men jeg hadde lyst til å minne om at da det stod på, så var det noen av oss som hadde jobbet en del med Egypt og den type land som ikke trodde på noen som helst måte at det kunne rokkes. Og der var det faktisk mennesker som aktivister som gjorde opprør og som sa ifra. Og det skjedde endring. Ja, det kom ut av kontroll på en måte som gjorde at man trakk i tømmene og det gikk i revers. Men det jeg ville få fram er at når vi hører om noen monolittiske regimer og diktaturer og totalitære stater, det var også mange som marsjerte i gatene i Iran. Og det var virkelig sånn en stund. Ja. Før revolusjonsgarden satt i gang, som vanlig. Men det er ikke sikkert det hadde gått bra. Ja. Så det er noe med å ta fram at det har skjedd historiske endringer som er dramatiske ved at folk engasjerer seg. Og forfattere ble satt fri, og det hele. Så det, nå har ikke alt gått den veien vi hadde håpet, men det er noe med å ta med seg at endring er mulig, selv om det ser veldig monolittisk og veldig sånn ugjennomtrengelig ut, og at liksom, nå kan vi bare gi opp alt sammen. Jeg er liksom litt opptatt av at vi tar med oss at engasjement nytter da, og at det som kan se ut som en sånn der steinblokk, faktisk egentlig er ganske porøst, og som du er inne på, det er ting de er veldig redde for. Ja. Og det er bare som et eksempel, sanksjonspolitikken til amerikanerne nå gjør dypt, dypt inntrykk, for eksempel i Sør-Sudan. Flere av lederne der nå kan ikke reise til USA. Alle deres bankkonti er frosne. De stenges ute. Og det gjør et virkelig ryster dem i grunnvollene. Sånne ting gjør et ekstremt inntrykk. Og det samme hvis man begynner nå, det begynner man også i internasjonal sammenheng å forbedre mekanismer for, nemlig å ha oversikt over bankkonti. Ja. Og det er flere og flere av kontiene internasjonalt som nå stenges når man ser at det er, for det er en internasjonal lov som har kommet på plass, hvor man er tvunget til å være mer gjennomsiktig eller transparent med overføringer mellom bankkonti. Det er verre å ha hemmelige bankkonti. Det virker på korrupsjonsregimer, og veldig mange av de vi nå snakker om er faktisk totalitære og korrupte. Ja. Sånn at det gjør at når man får mer av den type mekanismer, så kan man også begynne å avsløre, og det er lite som er mer effektfullt enn det som går rett på pengepungen til de vi nå snakker om. Så jeg vil bare ha med et par sånne litt noen positive ting som vi kan ta oss, fordi det nytter faktisk fortsatt å gjøre noe, og det nytter også å skrive brev, ja, faktisk. Ja. Det gjør det. Ja. Så jeg har bare lyst til å si det. Ja. Bitte litt om brev. 40 sekunder. 40 sekunder. Hun sa vi skriver brev som i fengselen. Kanskje hun tenker det er ingenting, men jeg også har skrevet et brev til en journalist som var i fengsel til nytt år.
Rolf Mirgadinov, han ble pågrepet i Tyrkia, og så ble kidnappet til Aserbajdsjan. Men han fått bare en brev av meg. Når han ble løsnet, han ringte meg, han gråtet. Han sa det var bare en melding som jeg fått, og jeg forstod at noen som tenker på meg. Det er veldig stor støtte, det er veldig stor jobb. Ja. Jørgen, møteplager Jørgen, du har et spørsmål, du skal få lov til å stille det. Jeg må få lov til å stille inn et spørsmål. Altså, når du sier at vi trenger både diplomati og aktivisme, hvorfor er det da så fordømt vanskelig for de organisasjonene vi jobber med rundt omkring i verden, som har bittesmå ressurser? Og dette er forfattere og skribenter i viktigste opposisjonelle, de viktigste stemmene i disse totalitære statene. Hvorfor er det så vanskelig for dem å få til en bitteliten krone, både fra FN-organisasjonene, fra Norge og alle andre, når dere diplomater sier at ja, vi trenger aktivismer og ikke sant, det er viktig at det er det. Altså, hvor er midlet da? Til å støtte opp under de virkelige, kritiske stemmene som kan bidra til å skape en debatt eller en eller annen slags opposisjon innenfor disse landene. Altså, jeg jobber i Tyrkia, jeg kjenner flere av de får ikke en krone fra noen steder. Jeg sitter jo ikke i departementet nå, da. Jeg vet det, men hadde du gått sammen med Arbeiderpartiet, så hadde du vært utenriksminister nå. Vi vant Arbeiderpartiet, vant ikke valget, vet du. Ja, men det er dere, hadde gjort det. Hva er det med valget? Da gikk jeg det. Organisasjoner som ikke samarbeider med myndighetene, når man skal faktisk støtte opp om opposisjonelle, ikke sant? Nei, men da skal vi lage et prosjekt sammen etterpå. Ja. Ja. Jeg tror jeg er det smarteste da. Ja, igjen altså. Asi, du kan bli sittende litt til. Men tusen takk til deg, Hilde. Tusen takk til deg, Idrak. For at dere ville stille på den paneldebatten. Ikke gå, for nå skal vi få høre noe fint. Nå skal vi nemlig få høre et av diktene til Asi, lest på persisk, og deretter på norsk, ved mitt bilde. Helt til slutt så skal vi ha Abbas her, han skal spille en sang til slutt. Kjæsma. Men det skal være i min neste bok. Diktet heter Byene. Tehran kret می شد از من خیابانهای معترض رودخانهای ماشین و درختان رنگ پریده عاشق چمدان به دست در ایستگاه های خیره منتظر بودند. اسلو در رگهایم می دود. درختان از من می رویند و گنجشکان شهروند تنم می شوند. زندگی قدم میزند اندیشناک و دل به هراس در خیابانهای سپید تنها. رامسر خاطره ایست که بر دامن مادرم زاییده شد و خزر خوابی که پایم از لحافش بیرون مانده است. بیجارها کوچک می شوند، خانه های خیابان حریص با گلدان های شمعدانی قرمز و صورتی عقب عقب از دیوار بالا می روند و در قاب یک تابلوی کوچک به رو به رو خیره می مانند. آخرین شهر که می گذرد از من شعری به یادگار دارد در جیب پیرهنش تا
Trondheim. ایستادم به تماشا، من همیشه ایستادم و شهرها از من کوچ کردند و شهرها در من پناه گرفتند. نه اینکه مرز مسئله باشد، نه گور بابای مرز. قصه ماییم، شهر ماییم. تا تهران. Teheran passerte forbi meg, ventet de protesterende gatene, elven av biler og de forelskede trærne med kofferter i hendene på stirrende holdeplasser. Oslo strømmer i mine blodårer, trærne gror på meg og fuglene blir mine borgere. Livet vandrer bekymret i de hvite gatene alene. Ramsar er et minne som ble født på min mors skjørt, og det kaspiske hav er dynen som mine føtter stikker ut av. Risgårdene blir fjernere, husene i gata Paris trekker seg tilbake med røde og rosa blomster på terrassene, strekker seg opp veggen og setter seg inn i et bilde mens de stirrer forover. Når den siste byen, Trondheim, passerer forbi meg, har den mitt dikt i skjortelomma si. Jeg står og ser på, jeg har alltid stått og sett på, og byene har flyttet fra meg, og byene har søkt tilflukt i meg. Det er ikke grenser som er saken. Nei, til helvete med grenser. Vi er historien. Vi er byene. Abbasar, du får siste ord i dag. Du får de siste seks strenger. Du får den siste stemme. De siste lyder. Vær så god. Alle de som vi dør til å bli
Og han hver og bil. La oss gøtte om å kresse til. Har du fri? Har du lønt det langs til deg? Har du fri? Signar om riktig vei. Eller meg som glad i morgen. Som låser deg mot og frem. Som tar deg på tøyen med fra. Men også tar deg hjem. Men også tar deg hjem. Hello. Hashtag.